gratis video med 5 tips til hvordan du kan få det beste ut av livet ditt. Du har indre ressurser som du kan bruke til å skape ytre forandringer. Med å tenke litt annerledes, med å gjøre noen små indre justeringer, så kan du skape et helt annet resultat. Og det har jeg lyst til å vise deg, så hvis du skriver inn navnet og mailadressen på siden her, så får du rett inn i din inbox 5 tips som du kan bruke til å forandre livet ditt allerede fra i dag. Og jeg ønsker for deg at du skal leve et fantastisk liv, og ha kjærlige relasjoner, ha en jobb du stortrives i, at du skal leve ditt drømmeliv nå. Ikke om 10 år, om 5 år, eller om 20 år, eller når du blir pensjonist, men nå. Og det har jeg veldig lyst til å hjelpe deg med. Så bare skriv inn navnet ditt, så får du det i dag, og så kan du begynne allerede nå. Bente lærer vekk sine kunnskaper på er til alle nivåer helt perfekt. Det er så enkle ting som gjør at jeg i dag bobler. Og det er bare på grunn av disse veldig enkle tingene. Og jeg har så lyst til å gi deg av den samme muligheten til å forandre din hverdag. Så bare skriv inn navnet ditt, så får du det i dag. Så kan du begynne allerede nå. Ha en fantastisk dag videre. Da ses vi på den andre siden.